Ja, hola amigos. Nå har vi tatt turen til Embalse Proserpina, som vi har gjort mange ganger før. Ja, i forgår så fikk vi jo litt uventet besøk. Sigurd. Oi, her var det bratt. Holdt på å gå på trynet. Ja. Tar det ikke om igjen for det, vet du. Tar aldri noe om igjen her. Sigurd kom på besøk sammen med Britt. Var for så vidt ventet at Sigurd skulle komme på besøk, men at det ble så tidlig, det var litt av en positiv overraskelse. Det var ikke minst en positiv overraskelse at Britt også kom på besøk. Det hadde jeg ikke trodd. Det var veldig kjekt da. Vi gikk jo i samme klasse på ungdomsskolen, så vi har fått virkelig diskutert kvaliteten på lærerne våre. Jeg har ikke lyst til å legge det ut på nett i alle fall. Nei, for vi var vel jevnt over enige om at kvaliteten hadde vært mildt sagt varierende og ikke nødvendigvis den beste i verden. Men nå er vi altså, som sagt, her med Proserpinaen. Her har vi tenkt å både spise og drikke litt. Ikke så mye, for det er tidlig på dagen enda. Det er jo mange som har kommet her, her til for å bade. Det er jo en voldsomt fin badeplass. Men det har ikke vi tenkt å gjøre nå. Nei, vi har egentlig bare kommet her for å spise botifarra. Og se, der sitter gjengen midt i bildet. Så nå skal jeg gå opp der og skal redigere denne her videobloggen som burde vært sendt i går. Så når jeg sier at vi er i dag på Medellin, så er ikke det helt sant. For det var nemlig i går vi var på Medellin. Ja, nå kommer det. Hola amigos! Ja, nå har vi tatt turen til Playa de Medellin. Som jeg sa i forgårs, så kom der uventet besøk til oss. Og ja, vi har fått besøk av Sigurd og av Britt. Så nå sitter vi her og koser oss på Playa de Medellin. Chiringuitoen Noahs Ark på Medellin serverer jo den alldeles nydelige grillerte kyllingen, som de jo er enormt kjente for i hele distriktet her. Og det spiste vi selvfølgelig. Alle likte den retten enormt godt. De her skulle hatt et sånt system at når de var kundene så tok de bare sånn, for de er jo rinnende, eller vet jeg. Du vet, hvis du går tilbake i historien om 100 år, så ser du liksom at den russiske kjernestaten er nesten sammen med det. Det området heter Martina, det heter Østen, Ja, hva kan man si? Fortsettelse følger siden.